different and the same. Do we ever change? Oh, yeah. Hei og velkommen til The Diversity Show. Vi alle samlet her, men our future nurse, vår fremtidige sykepleier, hun ikke her I dag. Men ja, temaet vi snakker om I dag selvbilde. Og vi vil gjerne liksom høre fra ungdommens synspunkter. Ja, så de skal bare dele noen erfaringer om selvbilder. Så vi skal på en måte begrense det til akkurat det, at dere deler litt. So today it's us against you. Yeah, we are ready. Help us to really understand in your society, like What's different? yeah, in your society. Og altså vi har jo funnet masse forskjellige informasjoner om det, ja. Og vi kan vel ta det faglige først da. Men altså The Diversity Show, det jo våres meninger som vi deler I. Og folk jo veldig forskjellige, så alle har jo forskjellige synspunkter og meninger om forskjellige saker. Så det jo det The Diversity Show går jo ut på. Vi har ikke noe, hva var det du sa, fasit på, ja, vi har ikke det. Vi deler erfaringer. Og det finnes masse forskjellige kilder man kan finne ut om sånne tema, selvbilde. Jeg veldig spent, fordi det faktisk veldig stort. Ja, sånn som der jeg vokste opp, eller opprinnelig fra Ghana. Kanskje dere liksom deler samme med meg, for jeg har egentlig ikke tenkt så mye på selvbilde. Så det jo det vi skal dele den erfaringen I dag, for å liksom forstå litt. For å forstå hva selvbildet til dagens ungdom I dag går ut på. Og så vil vi gjerne at dere kommenterer og liker, sånn skap litt sånn interaksjon sammen med oss, dele litt erfaringer når vi deler det på sosiale medier, plattformen vår. Og så vil jeg si at vi jobber fortsatt veldig mye med å få til sånne subtitles for de som ikke norsktalende. Ja, så, jepp. Så selvbildet jeg veldig spent. Ja, veldig spent. Ja. Hva har vi funnet ut? Hva fant vi ut om selvbildet? Ja, som du sa, tema selvbilde, det omfatter mye under selvvurdering selv, men som du sa, skal vi bare fokusere på selvbildet I dag. Og utifra det så har jeg funnet en definisjon, eller han Øyvind Kvello, som første manuensis I utviklingspsykologi ved Psykologisk institutt ved NTNU. Han blir spurt om selvbilde, og dette sa han. Selvbilde noe vi bruker for å beskrive noen. Det nesten som å snakke om personligheten. For eksempel, en person selvsikker, har en dårlig selvbilde, usikker, og så videre. Og så drar han I selvoppfatning, og det sier han at det alt vi tror, tenker, føler og antar om oss selv. At vår vurdering og vår selvoppfatning sier mer om hvordan vi selv synes om vår selv. Begge ordene betyr det samme, sier han Kvello. Både selvoppfatning og selvbilde, det betyr det samme. Så utifra disse har vi selvaksept, som hvor bra vi opplever oss som en person. Og det høres rimelig ut, det høres bra, eller sant ut på en måte, at selvbilde og selvoppfatning, det nesten det samme. Og de begge ordene kommer tilbake til hvordan vi ser oss selv som individer, hvordan vi aksepterer oss selv. Ja, så disse informasjon og mer under selvbildet kan dere finne selv på norskehelseinformatikk.no eller nhi.no. Og som vi sa, det ligger masse informasjon, utrolig mye informasjon om selvbilde og selvvurdering og så videre på nett.
hvem som helst. Det ligger masse, Ja. masse ting på internett. Så det ut ifra disse perspektiver vi skal dele erfaring og synspunkt om hva vi tenker. Yeah. So yeah, I mean it's very interesting things you will find on the internet. And I think you found one on and blog or just something. to add to what you talked about now, on blog IQmatrix.com, it says that self-image in its most basic form is an internalized mental picture. Hey. Yes. Mental picture idea you have of yourself. I won't catch you, but you remember the picture of the cat Oh, who yeah, sees itself as a lion or something in the yeah. mirror. That's you know? a bit So it has a lot yeah. to do with how you see yourself as a person. And then obviously how you think about yourself and how you feel about yourself. And all this can come together by, basis on your appearance, your performance. It even says your relationships. Okay. Yeah. And all these things actually impact you on the outlook of life and what you think life is really about. So it's very interesting. Yeah. It actually broad. ends that it also puts emphasis on your level of happiness and fulfillment. True. Yeah. Wow. So how does someone become happy? By looking at themselves, who they are, how they feel about themselves. This is very, very important. Ja, så det derfor vi sitter her I dag, altså diversity, vi fokuserer mest på ungdommer. Ja. Og da, vi vil gjerne forstå hvordan det fungerer, for det litt det var kanskje litt annerledes. Ja, så hva fant du noe ut? Ja, jeg fant litt fra ung.no, det en nettside hvor mange ungdommer kan gå inn og stille masse spørsmål. Og her det en helsesøster som har skrevet litt om hva selvbilde da. Hun sier selvbilde handler mer om det vi tenker om oss selv, og det vi tror og vet om oss selv. Det utvikles gjennom hele oppveksten og påvirkes av de tilbakemeldingene vi får fra de andre rundt oss. Og det får gode tilbakemeldinger som bidrar til en godt selvbilde, men stadig kritikk medvirker til å gi et dårlig selvbilde. Eksempel på selvbilde kan være når du tenker jeg smart, jeg snill person, jeg flink på skolen, jeg tålmodig, jeg får til det meste, jeg en god venn og så videre. Så det masse ting under det. Og så sier hun at selvbilde kan være mer eller mindre stabilt, avhengig av hva man opplever og måten man opplever ting på. Det interessant. Ja, jeg tenkte på det med tilbakemelding. I oppveksten min så jeg begynner å tenke hva slags tilbakemelding sånn som man fikk fra andre og fra foreldrene og alt det der og sånn. Men I dag vi vil vite hvor viktig selvbildet. Du hadde noen spørsmål der? På spørsmålet så må jeg bare legge til at han Kveløyen, han nevner at selvbildet er også preget av hvem vi og hvilke miljø vi har vokst opp I. Og det var veldig interessant å se. Det har mye å si. It's just a lot. Men utifra det vi har lest, de ulike beskrivelser eller definisjoner vi har fått, så vil vi vite våre kjære ungdommer. Hva selvbildet? Altså for å legge til, vi vet at dere har egne meninger, og vi vet at dere ungdommer vokser opp I dagens samfunn I dag. Men for å si det sånn, de representerer ikke alle ungdommer. Så på en måte dere norske med afrikanske bakgrunn, så det blir spennende for å høre hva de Så også legge svar, skrive hva de også tenker på kommentarfeltet. Hva de skriver, hva du mener selv. Hva du synes selv, hva du vil dele. Som sagt, nå har vi Facebook og social media og
du vil folk skal se på deg, også du tenker på hva syns om deg, hvordan du kler på deg, hvordan det ser ut, og det er mange andre ting, og Ja, til meg, det hører selvbildet, så tenker jeg egentlig bare de verdiene jeg har egentlig. De verdiene jeg liksom vokst opp, de verdiene jeg har liksom fått opp i oppveksten min. Okay. Liksom, ja, litt, Du vokser opp enda? Ja, jeg vokser opp enda. Men liksom, fordi nå i dagens ungdom, ja, samfunn da, når de hører selvbilde, Ja. så tenker de først på kroppen, eller jeg er jo en av dem da. Men jeg tenker for det første om kroppen, hvordan det ser ut. Ja, rumpa mi er det stor, puppa mi er det stor, er det liten, alt det der. Så liksom det som fokuset går på mest på. Og det her, som du sa, det er på grunn av sosiale medier, eller ting vi blir påvirket av rundt oss da. Reklamer, sosiale medier, folk som er kjent og alt det der. Og det er veldig vanskelig. Jeg må bare si det er veldig vanskelig fordi vi er forskjellige folk som blir kjent fra forskjellige bakgrunner, og det er liksom litt vanskelig å håndtere det, hvordan vi skal takle det og alt det der. Ja. Men når hun snakker om, altså jeg synes det er så spennende, for at de definasjonene vi har kommet liksom med fra forskjellige kilder og sånn, det er jo det å ha utdanning på en måte. Jeg vet ikke om det er en av oss som snakket om intellectual. Like, Nei, det har vi snakket om. Ja, vi har nevnt det. Nevnt det? Før. Ja, ok, men ikke her. Ok, ja. Ja, for det kommer, den delen det kommer inn på, faktisk så har du har som sykkel, og innen den sykkel har du selvverd. Ja. Og innen selvverd så har man intellektuell, så har man moralske atferd, og så har man fysisk utseende, og så har du sosial, hvordan folk ser det. Så alt dette her kommer under selvverd, hvordan du besetter deg selv som et individ. Men Miriam, når du snakker om vanskeligheter og sånne ting, det får meg til å tenke litt om hvordan, altså det miljøet man vokser opp, det primære miljøet, det er jo foreldrene, ikke sant, med sosialisering og alt det der og sånn. Hvordan vil dere ungdommer at foreldrene skal snakke med dere om selvbilde? Skal de ta initiativ og snakke med dere om det? Eller skal dere liksom på en måte ta initiativet selv og begynne å stille spørsmål og sånn? Jeg tror det burde komme fra begge deler egentlig. Fordi vi vokser opp sammen, og vi ser jo utviklingen, så jeg føler at både barna og foreldrene burde, for eksempel foreldrene kan liksom oppmuntre barn eller ungdommer med å si, ja, vet du hva, det her er der, du trenger ikke å sammenligne det med andre, du må være deg selv, liksom bare gi dem encourage, eller? Oppmuntre dem, til å vite, ja, det her er mye grann, det her er der, du trenger ikke å sammenligne det med andre, du må, jeg vil at de skal egentlig bare oppmuntre oss, og kanskje snakke litt mer om det også. Tenker du det samme? Ja, jeg er enig med henne, for du går på skole og ungdomsskole, så ser du andre barn, og vi alle er forskjellige, hvordan vi ser ut, håret vårt, kroppen vår, og hvordan vi kler på oss. Og det er noen barn som har det mer enn de andre, så du begynner å tenke på det, hvem jeg er og hvordan de ser på meg. Så, du sammenligner. Ja, du sammenligner med andre da. Så jeg er enig med henne at foreldre skal si til barna, det er bra å si til barna dine at du er fin, og you're worth something. So I am enig med henne. But the debate is, how important is communication with your parents? Do you take that and go with it, or do you still listen to your peers from school or social media? You know, which one being a youth affects you more? You know, how do you listen to your parents more than you listen to social media? Because you know that social media is very, very big now. To be honest, kids get affected by what they see. Did you say you won't listen? No, to be honest, what I was trying to say is that your parents are going to tell you everything you need to hear. But at the end of the day, the world, the social media, your friends, you want what your friends want, and it all come back to self-worth and
how you look at yourself. You also want your friends to look at you because you want to be part of the society of your friends. You want them to look at you, and you may not have it. You want to belong. And I remember like when I was in school and we had the gym team. Also, yeah, we were that also had for my title. And being an African girl, I thought I had the behind. Yeah. And then there was this one boy in school, he was like, "Hvorfor har ikke du rumpa som en afrikansk jente?" So I never thought of that. I always thought I But had yeah, it. you were thinking that you had a Yeah, and African up to behind. this day, I still look at myself like, maybe if I had that, I would have. Yeah. So that's something that sticks with me to this day. I always look at my backside. So basically, that has done something to your self-image in a way. Like Yeah. you don't feel that confident in yourself as what you thought that you did. Yeah. Basically. Miriam has. Yeah, I mean, you actually brought that up because I was going to ask hvis det er mye sammenligning eller konflikt i forhold til hvordan du ser hva du mener er selvbilde og hva dine venner eller samme aldersgruppe hjemmegruppe tenker. Har du noensinne kommet i den konflikt? Do you have that conflicting, ideas where, but you kind of touched on it. Maybe you want to give more examples where you think this is what you think you, and then you go out and then your friends are saying something else, and then you're wondering, maybe you would want to kind of adjust to fit in, or your parents, you see your parents and there's a certain way that they do stuff, and you also want to be the good girl, so do you ever come in such conflicts, when it comes to what you think is your understanding of self-image and what other situations present to you? Ja, jeg føler at jeg er med det. Jeg føler at jeg tenker på hele tiden hva andre folk har å si om meg. That's just the truth. Yeah. Om de liker håret jeg har på i dag, om de liker klærne jeg har på i dag. Også til foreldre. De kan si alt, også til slutt du skal tenke, ok, mamma sier det her bare fordi hun elsker meg, bare fordi hun vil at jeg skal høre det her. Men venninnen min skal være ærlig med meg og si, den her er ikke fin, du er ikke fin, du er ikke sånn, og Det er meg spørsmålet du spurte meg i stad om, det med foreldrene. Jeg føler at til meg hvis jeg skal, fordi for det første så skal jeg hele tiden stå på foreldrene mine i stedet for sosiale medier. Fordi foreldrene mine har spesielt mamma, hun bruker å snakke med meg da, hun sier, jeg har vært der du er nå, jeg har vært ungdommer til deg, så jeg vet jeg vet hva som skjer. Så jeg vil si at jeg vil stå mer på foreldrene enn sosiale medier. For eksempel det med konfliktene. Når jeg var liten før, så jeg var veldig opptatt med håret. Jeg vil alltid ha langt hår i stedet for krøller. Ja. Så det var egentlig litt vanskelig å se mine andre venninner ha sånn langt glatt hår, mens jeg hadde sånn krøllete hår da, og jeg likte ikke det. Men jo mer jeg ble voksen, ungdom, jo mer foreldrene mine oppmuntret meg om å elske håret mitt, så ble jeg mer confidence om å like meg selv for den jeg er. Og det er veldig bra at jeg har noen som kan backe meg opp og fortelle meg hva som er rett, i stedet for å høre de tingene som på en måte ikke er rett. See, and I think we mentioned this a little bit outside, but this has a little bit to do with self-identity and also raising up a child in a way, because the relationship that you have with your mom, she's in your life and she's constantly giving you positive, feedback and letting you know how beautiful you are and everything. But let's talk about the young people who probably don't have that parent figure in their lives. Yes, there is a lot of focus on social media. If you have if you have a parent in your life who is giving you, all that positive
feedback, then you have something there. Yeah. But what about the ones that don't, who go back to social media to kind of get that positive feedback? Yeah. They think they're getting Yeah. positive feedback. What about them? To be honest, I can say I kind of fall in what you're just saying about not having someone telling you yourself. But like she said, I don't have that, So I go to social media, I go to my friends, and so it's difficult at the end of the day. You're just gonna look at social media and what they say, and it's not always the best. But then you feel like you belong somewhere. So it's that feeling of Is that having, So that becomes more of your should I say affirmative too, the thing that really affirms who you are. And what would you have rather preferred? Do you think, well, in this case, like you said, you fall in that category where you don't have anyone really telling you personally. I mean, it's probably an obvious question, but would you prefer that you had someone like that than social media? Or do you think that social media you would look less to social media and more to having a parent figure? Of course, I would have looked more to the parent than social media. Like she said, I like what she said. I wish I had that. Then I wouldn't have to always want to know, like, oh, what's trending on Facebook today? What is the new thing? Whether it be a clothes, so you go there. So when you have that parent or that person always telling you, be different, do this, and find your own way. Men det er faktisk det som alliker med norsk utdanningssystem. For jeg husker den tida altså jeg kom jo hit som en tenåring, så da var jeg ferdig med ungdomsskole og sånn, så gjennom norsk kurs så får vi masse informasjoner om de hjemmesidene vi kan oppsøke for å få litt mer informasjon. Og ung.no var faktisk en av det. Jeg husker jeg har skrevet i ung.no og stilt masse spørsmål, for det liksom, men jeg også kom jo hit med, altså pappa var jo her, og så kom jeg etter. Og da hadde ikke jeg mamma-figur på en måte, men det var jo fortsatt muligheten for meg å kommunisere med henne. Men det ble ikke det samme. Men så fikk jeg på en måte en sånn reservemamma som snakket veldig mye med meg om det. Men ung.no for eksempel, det er veldig mye man kan finne der da. Men spørsmålet mitt til deg da, har du lært noe gjennom å søke opp sånne informasjoner på sosiale medier? Jeg har ikke søkt som den nettet du sa. Nei, men generelt liksom på sosiale medier. Ja, på sosiale medier selvfølgelig, så er jeg der hele tiden. Ja, men har du lært noe ut av det i forhold til selvbilde? Noe som er kanskje positiv og negativ samtidig? Ja, litt positiv, men det er masse negativt på sosiale medier. That's just the truth. Det er masse. Det er bedre å ha noen. And that is why, this might be a debate for another time, but that is why it's important that the people on social media, maybe us, because diversity is on social media, that we create a platform that is positive for the youth and not so much negative, in the sense of you turn on your Instagram account and all you see is, Body. Filter. Yes, and all of that. I use filter. We all do. Exactly. It has to be a more positive feedback out, because then we know that there are young people who do not get that feedback from a parent, and that they turn to social media, and so there has to be a good balance, basically, between giving out good. We have a responsibility. When you post on social media, we might think I'm just doing it for myself or that, but we have to understand that someone somewhere does get affected. That's what people don't really think about, because when they put this out there, they are not thinking that. And I think it comes back to responsibility. It's a lot of things out there on social media. It's a lot of things. People put their pictures there
And some of them, I want to believe, it's not because they think that other people, they want to be the standard for other people. But they have to remember that whether it's intentional or unintentional, people may probably use you as their standard. And this is like, I mean, these celebrities out there who keep posting stuff, people look to them as standards and they want to be like them. And then the opposite is also very important. Those looking at it, you also have a responsibility. Because when they put it there, don't think that they are putting it there to create a standard for you to be like them. Exactly. You know, and you can't. You need to filter what you look at. You need to filter what you see. But it comes back again to what you said. It's responsibility. Every child was born by someone, and even if you don't have at the moment, there is always someone that can take that responsibility of talking into the lives of someone, mentoring someone, guiding someone, so that people really have. The core thing should be a self-identity. Once you know, you can go out and look for all this information for fun and do stuff for fun, but you can always come back and fall on the core issue, the core thing, which is your identity, who you are. Once you don't have that, you will be everything and anything to everybody, anywhere, anyhow, any day, anytime. You know, so it's important that self-identity is fundamental. Once you know. I mean, we all like to have fun sometimes, but we know who we are. So in that case, altså, tilbake til selvbildet. Hvordan vil ungdommene bli sett? Hvordan vil dere bli sett? Hva var spørsmålet? Hvilken betydning selvbildet har for dere? Og hvordan vil dere bli sett av andre? It's quite very important. Like, how do you guys want to be seen? Jeg vil bli sett for, som jeg sa tidligere, verdiene mine, ikke hvordan jeg ser ut, ikke utseendet mitt, liksom, men hvordan jeg oppfører meg mot andre. Fordi, det synes jeg er veldig viktig, fordi hvis, det er også vanskelig å snakke det her. Men jeg har et spørsmål til deg om verdier, men det kan vi ta. Fordi det er viktig å bli sett av andre, men ikke bare på grunn av utseendet, men hvem personen er innerst inne. Hvem du er, og hvordan du er med folk, og liksom deg selv på en måte. For det er det beste du kan være deg selv. Du kan ikke bytte hvem du er, liksom. Og akkurat det fokuset, tenker jeg at det har gått bort, i hvert fall for oss ungdommene rundt, liksom for, det er gått bort. Fordi med en gang vi ser hverandre, det bare utseende, ikke hvem vi er. Det er sant. And just because self-image, the word itself, it says image, and we would think about the outside. I, in a way, I personally think that it has something to do with what's within you, like you said, identity. If you know who you are, if you're confident in who you are, you can look on the outside. It actually shows on the outside as well. How you feel about build the yourself. confidence from home. It's true. And build the confidence growing up. Yes, confidence doesn't just come to you. And people get confident. You know, we learn all the time. We grow every single day. In that case, how can the parents contribute to your self-image, like into building up your self-image? How can the parents contribute? Because vi prøver å forstå deres, hvordan kan de bidra til å utvikle deres selvbilde? Det er bare å snakke ut. Du kan tenke på, du nevnte verdier, og det er det jeg tenkte jeg skulle spørre om, og det her med spørsmål å gjøre. Og det er viktig at du snakker om verdier, fordi spørsmålet mitt var, hvor fikk du disse verdier? Og det kommer tilbake til foreldre. Så i de samme måte, hvordan kan foreldre bidra i utviklingen av selvbildet? Hvis du tenker på verdier. Det er egentlig det å sette gode eksempler for oss, og positive ord da, og si til oss hva som egentlig er rett og galt, så vi kan leve ut fra det, for å ikke falle i sånn vanskelige situasjoner da. Så vi vet hva mamma og pappa har sagt om det her, og det er liksom at vi har det i bakgrunnen.
ja, vet du hva, det her skal jeg ikke gjøre fordi det er galt, men det her skal jeg gjøre fordi det er rett. Så, ja. Men med den tenker dere ikke at sometimes you think parents are boring. Yeah. Isn't that also the case sometimes that people think that, oh, you don't, because sometimes I've had some young people say that, oh, du skjønner ikke, mamma, du forstår ikke. I mean, you don't understand. So we want to understand. Like, yeah. Det er fordi det er forskjellige, liksom, mange barn, måten de, eller det her går også inn på oppdragelse, måten de responderer til foreldrene, det mest egentlig helt ulikt, fordi det de sier, jeg tror det er aldri sagt til mamma og pappa, fordi det er egentlig, det er på grunn av måten de har oppdratt meg på, det er vanskelig å være sur på dem, føler jeg da, fordi alt de gjør jeg vet ikke. Nesten perfekt? Ja, nesten perfekt, men det er ikke perfekt. Det er sånn, ja, litt vanskelig å si. Men nå som vi snakker om ungdommer og sånn, hvordan er det å være en ungdom i dagens samfunn? Vanskelig. Vanskelig. På hvilken måte? All slags måte. Være deg selv, på en måte. Det er ikke alle som skal like det noen ganger. Du, som jeg har sagt i stad, du vil fylle inn med vennene dine. Du belong somewhere, så det er veldig kult. Det er vanskelig liksom på en måte å si det på, men det er litt forskjellige måter. Vi har egentlig sagt litt fra starten, det fleste, det med selvbilde, og det er liksom masse negative faktorer som bidrar. For eksempel, som snakker om selvbilde, mange reklamer, og fordi vi har mange, det er mange, hva er det igjen? Forskjellig? Nei, det er sånn, grupper, mange grupper som bidrar til å liksom ha negativ påvirkning på så mange folk da, som er det vanskelig å eller være seg selv egentlig. Så, ja. I have a question. Do you think self-image is a good thing? Also, like, how important is self-image to you? Det er viktig, fordi det identifiserer hvem du er egentlig. Og det her kan du egentlig ta med videre i fremtiden da, for eksempel når du skal få et barn, at du tar med det her videre inn til barna dine da, og viser eksempler til det. Så det er veldig viktig, og det er også viktig for andre folk, som også kanskje ikke har veldig bra selvbilde, med at du oppmuntrer dem til et positivt selvbilde, liksom. Så det er egentlig veldig viktig. Jeg er enig i det hun sagt. Det er veldig viktig for meg å få se hvordan du er, og the contribution you bring to the society is very good. What is bad or good, how you see yourself and how you want other people to see you. So all I can say is just be the best version of yourself, and people gonna accept you for who you are. At the end of the day, they can change you. So, det kan være vanskelig, men prøv å være deg selv. Prøv å være deg selv, for du skal være den beste du kan være. Og det der er et veldig stort tema. Du nevnte jo det med faktorer og sånne ting. Det må vi, og så har du nevnt masse det med selvidentitet. Så vi må på en måte ta det sånn i små biter og sånne ting. Men var det noen tips eller råd? Altså, for å liksom understreke det, dere to er foreldre, ikke sant? Så det er liksom, altså, vi kommer tilbake til dere, for dere må jo gi oss tips til foreldre og tips til ungdommer om det med selvbilde og sånn. Men dere på en måte representerer foreldre. Hva synes dere om selvbilde, tips og råd til jeg synes som foreldre vi har et veldig stort oppgave, et stort ansvar.
vi oppdrager barn, vi hjelper I samfunnet. Og jeg synes det beste vi kan gjøre som foreldre, og det her snakker jeg ut fra erfaring selv, og målsettingen selv, at vi må gi det beste til våre barn. Vi må bygge inn I dem selvtillit, identitet, vise dem hvem de vi må snakke positivt I livet deres, for at de skal vokse opp med den tanken at de de beste. Du nevner noe om at foreldre skal si noe fordi de må være foreldre og si det, eller bare fordi vi for dem. Jo, det sant, og samtidig så vi pleier å si akkurat som det Så mens vi retter og korrigerer barna, så må vi gjøre det med kjærlighet, og så si fra hva som best med dem. For det gjør noe med dem. Det du har inni deg, du lever ut ifra det som inni deg. And you can't hide that. So I think that as parents, we just need to encourage our children. Give them the best that we can give them. We may not always agree with them. We may sometimes disagree with them. But we have to have a good balance. Because whether we like it or not, they will go out there, meet the world, face friends, peer pressure, social media and all that. But once you have instilled in your child good values and they know who they are, once they know their identity, they can feel free and go and hang around the world and do what they want. But when they fall, they know that they will fall back on what you have taught them. And those who don't have children, you can also adapt other children, be mentors to people, be mentors to girls and boys that you see around. Don't just be a parent for yourself and your children. You know, in Africa, every parent is a parent of all children. We take care of each other's kids, and I think that we need to continue that. When you see a child or a youth, don't think, oh, that's not my youth, and watch them. No, when you see something, address it in love, and then the youth will be okay. When people come to you and they want to, correct you or guide you, because that's just all that we can do. You know what? She's taking all the words. Yes, every single thing that I was actually planning on saying, you mentioned it, and I cannot even stress on how important it is to encourage your child, give positive feedback. We know how negative feedback can affect children, even as an adult. We know that. So how about kids, growing up? If you want them to become self-standard, have self-tillit, and all that, then it definitely has to be that they understand how, important their identity is. We have to build this, and it definitely comes from home. And I absolutely support other youth as well. It takes a village to raise a child, so we all have a huge responsibility. Hva med ungdommene? Tips og råd til ungdommene som dere selv og foreldrene for å til selvbilde og Jeg skal si til foreldre, jobb med barna som du sa, snakk med dem om verdiene deres og prepare them for the world. Og til meg selv og til andre ungdommer som har sagt bare vær deg selv og prøv å gjøre det beste du kan å være deg selv og vær din egen person og folk skal like deg og du kan bidra noe bra og positivt til samfunnet. Så det det jeg skal si til andre ungdommer. Ja, du har sagt mye av det, og så tenker jeg at hvis du skal føle deg bra, kvitt personene som gir deg dårlige følelser og dårlige følelser, bare kvitt deg med dem, fordi hvis du har dem ved deg, det kommer til å ødelegge deg, for å bare si det. Så det mitt råd til alle ungdommene, og til meg selv også, og så at til foreldrene, pass på ungene deres. Fordi, pass på dem. Det skal vi. Dere må ta godt vare og gi dem positive tilbakemeldinger og gi dem masse kjærlighet. Altså, mitt siste ord, jeg føler at miljø veldig viktig. Hvilket miljø man vokst opp i, også til foreldrene for eksempel. Vi har jo alle, vi har vært ungdom før, og jeg snakker ut av erfaring, som jeg føler at,
når du kommer til et annet miljø, et nytt miljø, så må kanskje foreldrene bli kjent med hvordan det er i det miljøet. Det betyr ikke at verdiene dine synker, men du lærer å liksom få ungdommene til å liksom, ja, velge ut, liksom reflektere og lære om alt. Og allikevel at din mor reflekterer om ting, og så snakker jeg liksom at ok, jeg har vært der før, liksom, ikke sant? Og så synes jeg at det er også veldig viktig at man får forklaring på ting. Ja, det Ja, ikke bare si fordi. Ja, Du må ikke forklare sant? fordi, liksom. Ja, for det, er jo, det bidrar veldig mye til selvbildet, og for det er jo en utvikling. Det er masse forskjellige stadier og alt det der og sånn. Ja, så skal vi oppsummere? Eller vi har faktisk gjort det. Ja. Altså, det temaet her kommer vi tilbake til, for det er veldig, veldig mye vi kan snakke om. Så det var faktisk det vi hadde for i dag. Like and subscribe. Like, subscribe, denne, kommentere, Og ungdommer, skriv til oss hva dere synes selv, og vi vil lære fra dere. Eller kanskje noen tema dere synes er veldig interessant, og dere vil at vi skal ta det opp på dette show. Bare skriv ned det. Vi tar imot alt. Ja, yes, ikke sant? Så da bare like og dele, så ses vi neste gang. Takk for oss. Ha det! We're different and the same. Do we ever change? Oh yeah. Oh no. We're moving in a range, black, white to orange.